Økonomi, det er så mye mer enn bare tall i et regnskap. Det er et rammeverk for å forstå så mye i samfunnet. Jeg har bestandig vært ganske samfunnsinteressert, og jeg valgte økonomi for å lære litt mer om hvordan ting henger sammen i samfunnet. Da jeg skulle velge master, så sto valget mellom Ås og Oslo. Og så hadde jeg hørt veldig mye bra om studentmiljøet på Ås. Og så var det også, synes jeg også at fagspesialiseringene på masteren var veldig spennende. Her i Menon så driver vi med utredning og analyse, både for bedrifter, organisasjoner og myndigheter. Så det er mye samfunnsøkonomiske analyser, for eksempel nytte- og kostnadsvurderinger av store offentlige investeringer. For å forstå samfunnet så må du skjønne hvordan økonomien henger sammen, og da tror jeg samfunnsøkonomi er veien å gå. Og det har jeg ikke angret på.